Å oh, nei! Statsministeren er forsvunnet! I et fleksiskort. I'm invincible! Det står Jens! Jeg forstår hva du sier. Oi, alle er jo helt like. Oi, sekretær er hun av henne! Jeg heter Jim. Vi kan slå følge. Ah, svarte! Lyset, sa jeg jo. Wow! Hva er det der? Vi går nærmere. Jeg skal forklare. Nei, jeg skal forklare. Jim? Hvis du hører denne meldingen, betyr det at vi har feilet. Se, Kim. Den du har lett etter. Jens? Julenissen er syk, og noen må levere gavene. Vi ville la dette forbli en hemmelighet. Men Jens, hvorfor er kollektivtilbudet så dårlig? Jens får ikke snakke, men jeg skal gi deg svaret. For å skjule statsministeren må færrest mulig komme nordover. Derfor må tog være dyrt og dårlig. Hans Marius sørget for at togene fra Oslo sluttet å gå nordover, men du var allerede på Vestlandet. Men Jens må ha gårde. Ellers rekker han ikke å levere alle pakkene. Ok, Jens, du slapp unna denne gangen. Men jeg skal gjøre kollektivtrafikken bedre. Bare vent. Når du kommer tilbake skal jeg kreve det av deg. Dessuten står du på ønskelista mi! Da var det over. Jeg må vel komme hjem til Aurskog. Jeg ringer hjem. Hei. Ja. Hva? Jeg kommer hjem med en gang. Nordpolen. Ja, Nordpolen. Nei, jeg fryser ikke. Ja, jeg husker å tisse før jeg dro. Ha det, mamma.